Starter vi opp igjen? Den virker. Den virker. Ja. Det er ikke ofte man får reparere problemene mine. Vi går. Den her er ett år gammel. Så vi er rett på nå, altså. Det er ikke noe sånn. Det er sånn det er. Det er ikke bare. Men så på en måte vi er det. Så skal vi gå da, og altså sånn at den prøver, for den starter, og så er spørsmålet, det er litt krevende, kan du si, spesielt da. Og så er det altså en par andre ting der i B og C som er kanskje litt vanskelig, men vi skal, altså det er ikke viktig om man gjør noe småtteri feil, men det er viktig å snakke med spørsmålet noen katastrofe om man ikke får liksom helt full uttelling. Den oppgår 60 minutter. Vet du ikke hvordan vi sensurerer? Spiss akkurat da. Men eller måte sensurerer 100 poeng. Sant? Og så si at den får da 17 poeng. Skjønner jeg? Altså en 16,67 da, men vi sier 17 poeng. Vi kan godt summere opp til 101 eller 102, det er bare til deres fordel, som vi skal komme tilbake til. Og så fordeler man da på ABCD. Nå har ikke vært inne og sett da hvordan vi fordeler da. Ja, hvis de da tar, ja, de her er ganske like seg to her da, altså på en måte det å B og C henger ihop, for å si det sånn, men hvis vi sier, hva blir det da? 4-4 for eksempel, da er vi oppe i 17 poeng. Og så er det sånn at grad E, som er den magiske grad for dere, ligger da på en ca. 60 poeng, men så skal det gå en plass. Så kanskje man da, og kan si D-en går da i prinsippet på 50 og C-en på C, så kan det hende at grensa ligger på en 55, eller noe sånt da. Den skal ligge på 60, men en plass må man runde av. Men det er bare sånn rette snor. Det er sånn man lener litt tilbake, og så ser man hvordan er det her, hvordan ser det ut sånn i sum. Og så er det jo bare en rette snor, men det er sånn, sånn cirka. 70-75, noe sånt. Og grensa for A. Ja, det strides de lærde, holdt på å si. 90-85 eller noe sånt, der omkring, sånn cirka. Og den nedre delen av skalaen, så lides, strides de lærde, men en 35. Og kanskje ned på 30 også. Det er litt forskjellig praksis der da, men bare sånn grovt trekk. Men det er viktig at du prøver å svare, og det er ikke noe kvart. Det er noe greia med utsatt skattefordel som det kommer der, fikk ikke til, men likevel så kan du jo score ganske bra, sant? Og det er viktig på en måte å hente poeng fra hver enkelt. Dette kommer jeg tilbake til, vet du, men det har ikke vært en sånn noenlunde rettesnor. Nå begynner vi å se. Så det er fort gjort på 2 poeng, og litt det. Også er det, står det ingenting. Det kan være mange sånne F-er trekkende i sum, og det er spørsmålet hvor du får. Ja. Så dette kan avgå. Og det er som en sier når vi ser sensorrevisjon, at det bare du liksom bare skrev noe, så skal du utrolig lite til for å gå fra en F til en E på et delspørsmål, altså. Bare du har etter. Sant? Ja, men ikke. Det er et poeng at du. Ting her. Presentert. Den här är sant, vi har, men det är en sån årsöverskudd, men bara för att precisera att det är överskudd och disponerat.
Og konkurrensprinsippet gjelder, sant? Andel kapital 600 pluss fra årets resultat 608, det gir 1208. Så her er det her. Vi er ferdig. Så vi ser det for å bli regnet fett. Veksler litt her da. Det vil si at de kan velge å balanseføre ut seg skattefordel eller ikke. Balanseføre, den ser vi her. Ut seg skattefordel står der. Skal vi ta, skal jeg få en gang her? Nei, det er spørsmål det, hvor du, om du ikke, Anna kunne jo for eksempel kommentert følgende. Mitt spørsmål er, det er sentralt, om selskapet hadde valgt å ikke balanseføre ut seg skattefordel per UB her, per 1312 x2, hva hadde annen kapital vært da? Dersom selskapet hadde valgt å ikke balanseføre ut seg skattefordel? Dere skal gi meg svar. Nei, du gjør det for komplisert. Du gjør det for komplisert. Er det helt? Hva? Ja? Hva? Null? Har ikke balanseføret i hele tatt. Komplisert. Andre. Da måtte jo også mindre, 210 mindre. Hvilken post vil det være 210 mindre? Annen egenkapital. Altså, så vil det den og den blir valgt. Det er svaret. Og hvis du det gjelder å si noe. Hadde du hørt at balansen ville vært og annen kapital lavere, hadde du kommet på med det, så kan det gå 2 av 4 poenger med, bare for å ha sagt det. Så vi svarte litt på det, om ikke komplett. Ja, nå nå 2001 var faktisk med skatt til etaten. Det första för två med en S2 eller S3 här ger svar med en gång här. Jag börjar okej. Det står en plass av at skattefordelen er 1250 ganger 0,28, sant? Så det kommer til slutt, det har ingenting å si. Faktorer er så forklare for seg. Står det S1 i sammenheng 1? Det er litt mer presis å si effekten. Ja, altså, det er egentlig forløp, men litt av knepet. Effekten av da PF USA i sammen nei, jeg har en liten sånn regnefeil her, ikke? Nei,
skatten är ju 392 eller 392. Nej, för ja. Lär om det är fel och så vidare, sant? Fel 350. Framgår här på fel. 12 58. 15. Skatten. Alltså F E42. Det är korrekt så står nu, är det inte? Jo. Skatten är med att den överskudd skatteskapet 300 metoden är korrekt. Så gånger mot 20 kan förvänta av skatt och sånt resultat sammanhåll med verklig. 2 får det nu. Andra måste vara 42 och 28. För att permanent forskjell är lik 42. Sånt ser att permanent forskjell är så det. Men du bör komma fram till 150. Vanskeligt. Det var vanskeligt för mig då att göra det. Men fullt möjligt. Det många gånger. Eller gitt många gånger en sån där. Här har vi lösningen. Den ligger i fronten nu då. Lagt ut nettopp, men ni får den inte. Ni får ta lite sånt. Koncentrera er mer om det som sker här istället för att läsa sensvärderingen. Det är POD eller häng. För det står mer om det för dere gick igång med lösa det här för att det här beting är lite hämtat från skatterätt som dere kanske inte har haft än då men som kommer att ha i löpande hösten. Hvis dere nå tänker dere vi har sålt en maskin timlona. Så ja, okej, vi brukar den nu. Gett. Så vi ser 9 miljoner. Vi har skattemässigt på 1 miljon.
vi står egentligen med en sant? Det är motsatt, sant? Du har IB saldoschema plus tillgång minus och så får dag årets saldoavskrivning. Årets avskrivning. Vi går in med en IB på 9 miljoner. Null i tillgång. 6 miljoner. Negativ saldo. 1000. Så kan vi tänka oss att Våg. Man gör det helgra. Betalar 28% av den vinsten i år. 180. Och då indexförer du 800, då blir det 160. Och slipper indexförer allt sammen i sum 1 miljon tillsammen. Du är med på skjønner alle hvordan det kommer faktorer 160. Alltså här 1000 gånger 20, då går vi med en UB på 800 i reskevinst, så må vi ta 20% av 800 året på. Det kan du gjøre. Alternativet er å skatte hele 1 million i år. Da må du ta 280.000 eventuelt i skatt i år. Dette er skatteplanlegging. Så det er sant, for det er mye 280 da. Så det er mye bedre. Og få dem ut. Hvis du får en regning, så vil du gjerne betale litt senere for det lov, hvis du skal betale samme beløp. Det tar verdi å gjøre sånn som dere kan. Så skal hvordan blir forskjellet ut her? Altså, nå tenker vi gevinst. Den er null. Fordi at altså, maskinen er solgt, den står ikke i balansen lenger, den er null. Skattemessig verdi. Den er minus 1000, eller minus 800 kan vi si, etter at vi inntektsført. Det er minus 800. Det gjør at vi får en midlertidig forskjell på 0 minus minus på 800. Men så ja, for den må inntektsføre 800. Men så og det er en USA skattegjeld som ligger, så er saken den. Dette, så står det at selskapet har inntektsført 100 for lite. Det vil si at selskapet har inntektsført, i stedet for å inntektsføre 200, så har inntektsført bare 100. Er du med på den? Det vil si at og 900 mens de egentlig skal operere med 800. De er inntektsført for lite. Og så sier at her, dere har gjort en feil. Dere har bare inntektsført 100, dere skulle inntektsført 200. Hvilke effekter har det på skatten vår? Okay. Skattegrunnlaget deres er 100 høyere. Det gjør jo at vi må betale mer med 28 og gjeld 28, sant? Altså på stedet. Okay. Altså grenen av inntekts og grunn av å si det og vil ha mer skatt i år. Og da vil de ha grei rente da
praksis bare si fra om det, sånn at mange svarer at det ingenting å si for skattekontoret. Det gjør nemlig også at midlertidige forskjeller går tilsvarende ned. Hvor mye da? Kanskje noen kan slå 800 ganger 0,28 på meg? 224. 28 mer, og det er 52, vet ikke jeg? Egentlig så står det nå 252 i USA skattegjeld, men den skattegjelden skulle egentlig vært 224. Og det gjør at vi må tilsvarende da redusere den 28 og USA skatt. Her endring USA skatt i og med at det er statsregnskapet. Uff, dårlig. Min feil. Endring USA skatt skulle stått der 28. Vi skal prøve å kan legge ut en ny versjon hvor det rett opp den endring. Det skal stå endring der. Så her øker betalbar skatt mot 20, men det påvirker fordi at USA skatt går tilsvarende ned fra 252 til 224, det vil si med DB28. Den der da, for å få sagt det. Bokført konkurrens på 200 altså med 200 for mye det mer endring i resultatregnskap. Jeg har sagt det jo akkurat litt forskjellig hvor mye så, altså tidligere når de var eksamenskomiteen, så tror jeg det skulle gå og nere seg verbalt fram til programmet uten å vise posteringen. Men her er forskjellig tilgjengelig av det som skjer her. Her står det at du skal få hver tilleggspostering og her står det for hver tilleggspostering, ja. For hver tilleggsopplysning skal du egentlig så vise posteringene som retter feilene. Så her skal dere faktisk gjøre postering, og måten å gjøre på som vi har gjort her, den var mer enn godt nok. Den går ned med 200, eller endring av lager går ned med 200. Hvilken effekt har det? Så må jo også skattekostnaden gå opp. Det er jo ikke det, sant? Det er USA skatt, for det her påvirker ikke. Altså det du holder på med å ukurans, det er ingenting å si for en betalbar skatten. Så effekten her går på USA skatt. Altså for at betalbar skatten så gir man bare gjør regnskapsmessig. Skattemyndighetene sier at ok, ukurans kan bare operere med det som du vil, men du får ikke redusert skatten din med det. For det skattefordelen av det her av det tatt varen er realistisk kan vise til alt med tap. Ok, det var nummer 2. Og så den siste posteringen. Det fra bedriften på advokaten enda 15 og utført høyre bort fra. Hva kan si om advokaten? Han en liten luring. Datere i januar i desember. Det kan jo hende at den er korrigert for en avsetning, da, men i prinsippet så skulle den vært datert av han i desember, arbeidet utført i desember. Dette er egentlig en forpliktelse. Altså, han har et arbeid som gjør at vi per nyttårsaften har en forpliktelse om å betale. Vi må betale han 50 000. For det er en forpliktelse vi har.
gjør da, jeg må avsette i balansen, påløpte kostnader, leverandørgjeld, altså det er egentlig ikke leverandørgjeld før du har fått fakturaen, inntil det egentlig en påløpt kostnad. Men det må, vi har jo hatt en kostnad i desember, vi er på 50 000. Og da statsregnskapet. Der, det er en avsetning som du også får skattebetalerskatt, skattemessig føre samtidig, og da påvirker denne betalerskatt. Ikke just skatt, men betalerskatt, for en sånn type det får du også skattemessig. Så det kommer USA-skatt, men den betalt effekt. Og da, altså dette prosessen, skal du summere det. Da er det bare å summere effekten av det. Sum, resultat. Minus 2. Plus 5. 100. Jo, vi hadde der oppe, langt der oppe, der hadde vi et ferdig avsendt regnskap, som var ferdig. Nå har vi gjort visse posteringer, slik at summen av resultatkontoen er blitt minus 180. Hva er regnskap? Nå har vi gjort tilleggsposteringer, som i sum er minus 180 i resultatregnskapet, og pluss 180 her. Slik kan ikke vi levere et regnskap. Det vi må gjøre da, er å tømme effekten av det vi har gjort av posteringen over i resultatregnskapet. Summen her på minus 180 debiteres med 180 her, da går det i null. Da får vi tilsvarende mer i andre kapital. Da har vi også svart på spørsmål det. Vanskelig. Det er, altså, det er bare, ja, jeg skal ikke si av seg selv, det gjør det ikke. Jeg har nå holdt på med det her i, ja, 30 år, 40 år, eller noe sånt. Sånn, så det tar en viss tid, kan man si. Men, altså, men det er på en måte, hvis dere skjønner logikken, altså, for å oppsummere, så har jeg som her oppe, det er ferdig avstemt, og det er helt ferdig, det gjør at sum resultatkonto er lik null, for det er ferdig disponert, og sum balansekonto er lik null. Så bestemmer vi oss for å gjennomføre seg posteringene her, for det gir opp seg her, det forstyrrer balansen. Plutselig så har vi i resultatskapet som er minus 108, og tilsvarende sum posteringer i balansen som er minus, pluss 108, følgende her, at nytt årsresultat blir det var så får vi 100, vi får 960. Det blir 108 i pluss. Det viktigste er at dere skjønner på en måte effekten som vi håper med. Det var det jeg også illustrerte i den der nå årsregnskap, oppbygging av årsregnskapet. Der hadde jeg et eksempel som vi var akkurat likt med vår ekstra vår oppdaget. Og det er liksom det å få fram effekten av ting. Det som er vanskeligst her, den gevinstkontoen som vi prøvde å illustrere der borte. Og som vel kanskje litt tidlig i forhold til at dere ikke har hatt det så mye enda. Dere kommer helt sikkert borte det. Men dette med avskrivningsbiten, men jeg har ikke vært borte dette med gevinst. Da skjønner dere at det er sånn det her fungerer. Så ja. USA-skatt, balanseføring eller ikke. Tildeler kanskje 4 poeng til den D-bokstaven da. Og hvis det heter
kan godt hende hvis du har klart det her fullstendig, at det gir deg 6 poeng. Selv om du ikke skal 4. Hva gjør det? Jo, det medfører at det er ikke klart det trekkes som man skal, 4. Men sen som man klarer, man får på en måte mer poeng enn egentlig. Kanskje, for man får litt kredit for at det kanskje er en ene av en bok på 50 som har klart det, så får han kanskje 6 poeng. Altså det er tenking, men bare å gi et bilde på hvordan man tenker. Skal vi gå tilbake til grunnspørsmålet? Det var hva ville hva ville annen kapital vært dersom det selskapet ikke hadde balansført USA skattefordel per UB? Og da hadde den vært nede i null, og USA skattefordel her annen kapital tilsvarende 210 mindre. Det er sluttfasen, det er sluttspørsmålet. Det er utgangspunktet, sant? Eller det er på en måte sikte, sluttkonklusjon er jo at da ville den vært borte null, og da har også annen kapital vært tilsvarende 200 tilsvarende mindre. Ok, da, hvordan kommer man dit hen at man egentlig skal få et regnskap et annen kapital som 140 mindre? Og vise hva at de ønsker ikke lenger å innregne, vise ut av skattefordelbalansen, det er en ledning til endre regnskapsprinsipp. Hvordan vil det utvikle resultat på balansepostene overfor vise? Altså, ikke så skal vi gi kapitalen med 2 R dårligere. Det er 2 måter. Det står lenger oppe et lite foretak. Et lite foretak kan gjøre dette på 2 forskjellige måter. Et stort foretak kan bare gjøre det på 1 måte. Ja, vet ikke. Kan jo da noter nå 1 dere andre kan notere på at paragraf 4 kostnadsprinsipp og korrigering av feil i tidligere årsregnskap skal føres direkte mot egenkapitalen. Altså skal gjøre det direkte mot egenkapitalen. Ja, men det er jo piece of cake da. Tenker man. Skal gjøres når det sånn revisjonsskikk. Altså, vi vender til her. Jo, den, altså vi har utsatt skattefordel. Kapital. Ukorrigert. Og det vi sier her nå da, det er jo men dette er så har du korreksjon og så har du korrigert. Ja, det er så enkelt, ja, men det er nemlig å korrigere 110, få den ned i 0 110, og så får vi 998.
faktisk enklere enn trodde. Og det nesten sant. Men saken den at effekten per første, altså hvis dere går tilbake, at det var jo en utsatt skattefordel allerede ved, for ett år siden, på 140, og så har den økt med 70 i løpet av året. Og det fristende var at du skal ta IB-en allerede i egenkapitalen for ett år, skal korrigere den ned med 140 for ett år siden, og den ned med 140 for ett år siden. Altså den sto med den skal ned, og skal den egenkapital per IB korrigeres med 140. Og så er det den siste 70, den tar i form av at skattekostnaden i år er opp med 70. Så i stedet for å ta 210 i ett år, ta 140 per IB, og så skal du ta resten gjennom årets resultat, de siste 70 gjennom årets skattekostnad, som da går opp med 70. Husk ikke fra mandag, skal vi se. Vi har når jeg nevnte dette med endring av prinsipp. For det er sånn, og da, for å si det sånn, det som skjedde, altså det som hadde skjedd, hvis vi nå tenker oss vårt tilfelle, så vi leverte regnskapet for i fjor, så står det jo 140 i USA skattefordel. Det sto jo i fjor, og så når vi da oss for å endre prinsipp, så korrigerer vi balansen per samme dato i det årsregnskapet ett år senere, til at det står 0. 140 lagt i annen kapital. Og så tar vi resterende 70 gjennom årets skattekostnad. Så du må komponere, du må dele det i to element, 140 og 70. Og det er som vi har IB i år, det teller fra det som sto som UB på regnskapet som er sendt for et år siden. Så men vi har tatt 140 per IB. Men så heter det også at selskap i det har jeg nevnt før, paragrafen her, jeg kan komme tilbake til hvor det står når alle har fått revisor lommebok. Og det heter at små selskap, altså det dette er et lite selskap, det står øverst i teksten at dette er et lite selskap. De kan da unnlate balansefører USA skattefordel, selv om kriteriene er oppfylt. Og kan også i samsvar med de kan føre i stedet for via sant? For neste, hvis dere går tilbake paragraf 4-3 små uten hinder av bestemmelser resultat endring av regnskapsprinsipp og korrigering av årsregnskap matfører søker det, i stedet for å ta 210 direkte mot en kapital, så kan man resultatføre det er gjort der borte. Form av en skattekostnad på 210. Men sånn som her så er jo IB-effekten ganske viktig. Og det, hvis den er viktig, hvis det er viktig, så splitter du her egen selskap. Det er ikke ekstraordinær post lenger, hvis noen som er vant med det. Nå heter det en selskap. Og så ser effekten av prinsippendringen på en linje. Det er beregningen per IB. Og så tar den effekten i året. Skattekostnad. I fjor var 10, så ville du bare kjørt alt igjen. Men hvis effekten er såpass vesentlig, per første, at du vil skille ut den for seg selv, på egen linje.
Altså, men hvis det var ti var IB-en, så blir det ikke om å lage særlig egen linje for den ti, da var det på 210. Men så her på 40 i fjor, og 70 i år, så la vi den for effekten per første på 140. Egen linje ikke da. Ok, hvis det 20 og 200 og, eller 190 da, eller 30, altså hvor går grensen for å sette på egen linje? Skjønner du ikke på det? Splitter det bare en linje eller to linjer? Ja, det skjønnsmessig. Det skjønnsmessig. Men egen standard, NRS 5 heter det, Norsk Grensestandard nummer 5, som omhandler andre særposter. Når for at en post skal være særlig, at den skaper egen linje. Det skal vi komme tilbake til, men jeg bare... Nå har jeg ikke hørt om den NRS 5. Og den sier for at vi skal ha en, på en egen linje, eller når vi kan bare droppe og gjøre det. Og det visste visst på en måte... Det på en måte at hvis det en vesentlig post, og det skal... Det er noen som vil se på den, så hadde jeg en sånn... Ja, det var de sette poster, 1165. Jeg vil bare kjøre på den nå. Og det er moment, altså det er ganske vanskelig. En del viktige ting å få fram i sånne oppgaver. Altså. Og har også fått en viss prøving på nivå som forventer seg. Da. Ganske effektiv, men det kommer en gang klokka 8 om morgenen, eller kvart over 8, men vi ikke så effektive at vi kan gi oss enda. Så det jeg tenkte vi skulle gjøre da, var å gå tilbake til her USA-skatt og skattelovgivningen vår. Så tenkte jeg også da at vi skulle... Jeg tenkte vi for en tid så skal jeg også begynne litt på neste punkt, som er omløpsmidler. Jeg har forelesningsnotatet, men jeg har lagt ut forelesningsnotatet som vi skal ta på mandagen, altså omløpsmidler. Vi begynner litt å kikke litt på det i dag. Jeg regner med at vi får tid til det på slutten i dag. Jeg skal kopiere den nå. Vi har tatt ut utskrift, så jeg skal kopiere opp. Ja, det er også en eksamensoppgave. Jeg har ikke fått dere på forelesningen i forut, og så sånn neste forelesning, så legger jeg ut med løsning. Slik at når de ligger, altså i frontet, så ligger du under MTI, midtimeoppgave, tror jeg, og det er oppgaveløsning i ett dokument, da, for å forenkle litt for min egen del. Så det slipper å bli så innmari mye dokument. Ok.